sjef idrettskonsulent. Ja. Yes. Ok, ja. Han, Bjørnar Melvik heter han. Han skal i etterkant, eller etterpå, ta det her med skolens rolle. Altså, og det å gjennomføre i politikken ut i skolen da. Men jeg skal ta med det her med kommuneadministrasjons rolle i forhold til å hjelpe til både i forhold til skole og i forhold til andre etater i kommunen. Skal vi se hvor du har stoppet litt opp her med en gang. Ja, altså min rolle, kommuneadministrasjons rolle som tilrettelegger oss og stimulator i forhold til hele kommunens befolkning. Jeg skal ta litt grann i forhold til nettverksbetydning og i forhold til nærmiljøanlegg. Fauske kommune, vi har ca. 10 000 innbyggere. Vi holder til midt i Nordland, og vi er nabo til Bodø kommune. Vi pleier å nevne at vi er i region Salten, som har 70 000 innbyggere. Det er forholdsvis stor region med drøy times kjøring, med mye gode nettverk rundt omkring her. Jeg kom inn, jeg var gymlærer før, på videregående skole, faktisk i 10 år. I starten så var man, så det her med idrettshallen, det var ca. en kilometer unna selve skolebyggingen. Man følte seg ganske alene, man hadde et par hundre elever. Man opplever at de øvrige lærere, når de skal ha klasselæreråd, så legger de det gjerne til gymtimer, fordi at da har alle lærere muligheten til å møtes. Vi fikk jo satt en stopper på det etter hvert, og vi fikk etter hvert slått ihop en 3 videregående skole til 1 videregående skole. Og vi fikk etter hvert godt nettverk også innenfor der, og ganske fine resultater. Men jeg opplevde, når jeg da blir idrettskonsulent, hvor viktig det er å ha nettverk rundt seg. Og det her med både kommunens rolle, kulturkontorets rolle, kan også ta fylkeskommunen, jeg kan ta kulturdepartementet. Det har liksom vært det at kommunene de skal bry seg om anleggene, og så skal idrettslagene bry seg om aktiviteten. Jeg var såpass heldig at vi har vært altså i Nordland fylkeskommune. Nå skal vi trykke litt på denne her. Det ble stadig klarere at det offentlige kanskje burde ta et større ansvar overfor den økende inaktiviteten i samfunnet. At det ikke bare var idrettslagene sitt ansvar. Fylkeskommunen fikk med 7 kommuner som gjorde et lite sånn pionerarbeid i forhold til at det tidligere plankravet fra Kulturdepartementet for å få statlige spillemidler til anlegg, det var at de måtte ha en plan for anlegg og områder for idrett og friluftsliv. Vi endret litt grann det her. Vi kaller det for fysisk aktivitet og naturopplevelse, altså hvor vi kaller det for fysisk aktivitet i stedet for idrett, altså for å senke terskelen på både lær- og naturopplevelse i stedet for friluftsliv. Hvor er det en blank igjen? Der kommer den. Så det her det er jo en sånn første generasjonsplan, fysisk aktivitet og naturopplevelse. Dere ser de kapitlene her, altså, hvor vi sier en del om både strategier, målsetninger og tiltak. Tilsammen så er det en 60-70 ulike tiltak i en sånn femårsplan. Og organisering, og vi må fortelle litt om hvordan vi skal organisere oss i forhold til Bernard skal ta litt om skole, barnehage og SFO. Hvilke aktivitetstiltak skal vi ta der? Hvordan skal vi forholde oss til barn og ungdom etter skoletid? Og idrettslag, friluftsliv, reiseliv. Vi har helsebiten. Vi registrerer, det kommer en folkehelsemelding, vi snakker om grønn resept. Hvordan skal det offentlige ta et større ansvar der, ikke bare medisinering, men også få til ulike trimgrupper?
og kompetanse, utdanning og informasjon om markedsføring. Og nederst, det som tidligere var det eneste liksom, krav for oss, det er anlegg og områder for idrett og friluftsliv. Likevel så har vi hatt en 40 ulike anleggstiltak der, og det vil være garantert det viktigste for oss uansett da. Den største kostnaden. Vi tar litt om samarbeidspartnere. Jeg nevnte et sted som grunnlaget, så var man alene med å ha behov for et nettverk, et større nettverk. Jeg føler at vi har vært veldig sterke i Salten og Nordland. For det første så har vi hatt Nordland fylkeskommune som har vært en utviklingsaktør. De har også utarbeidet egne planer i forhold til fysisk aktivitet og naturopplevelse, ny enn 2003-2007. Fylkeskommunen har også bidratt til at vi har et stadig større interkommunalt samarbeid. Nabokommunene vi har, de 7 kommunene der, vi samarbeider veldig mye, vi holder ingenting hemmelig for hverandre. Jeg ringer til Vefsn, og Vefsn ringer hit, og vi har Saltdal, og vi har Sørfold, og vi har alle de her kommunene. Og veldig flott entusiasme. Vi har RKK, det er vel rundt omkring over hele landet, altså regional kurs- og kompetansesenter. Også vært veldig sterkt med nettverk og kurs. Og vi har Salten Friluftsråd, som har hatt to som en undergruppe til Salten Regionråd og Friluftsrådenes Landsforbund. Veldig sterke folk der, som har vært en sånn overordnet støtte, både for den enkelte lærer i forhold til oss som kommuner, og sygd det hele ihop på skolesiden. Vi har hatt, altså vår rolle på kulturkontoret, vi har også sygd sammen en del på helsesiden, i forhold til anleggssiden med teknisk, i forhold til kultur og i forhold til skole. Og vi har også samarbeid med idrettskrets og idrettslag og friluftsorganisasjoner og Statskog som har bidratt med gapahuka og sånne ting. Salten Friluftsråd, ja, de har det her ut der inn, det er sikkert en del som har hørt om det prosjektet. Det var det først i 3 år, så ble det videreført i 3 år selv med ut der inn ung, som går videre på ungdomsskolen. De er nettopp ferdig med det 6-årige løpet med masse resultater. Utderinn.salten.no, tror jeg det er det. Det står der, ja. Litt om det arbeidet som vi på seksjon kultur styrer med. Vi har laget også i forhold til skole, da. Vi har laget en turbok. Det har alle kommunene i Salten gjort. På tur i Fauske og Saltdal, vi har de andre kommunene også der. 10 kommuner. 36 turer fra Fauske. Vi har bygd, og der står masse lokale ting fra kommunene, som skolen også har fått. Og vi markedsfører aktivt det som vi gjør på kulturkontoret ut imot skolen. Vi har fjelltrimmen. Vi har plukket ut 12 av de turene der. Det er familievennlige, enkle turer. Oppfordrer hver skole til å ta minst én tur med sin klasse. Det gjorde vi nå sist høst, vi får se hvor det går. Vi oppfordrer, altså vi trenger ikke noen til å gjøre det. Noe til poenget med den kommunedelplanen her, det var at vi ikke bare skulle få penger til anlegg, men vi skulle også få midler til å bruke til aktivitet. Nå kan vi diskutere utstyrssentral hvor mye aktivitet, men den aktivitetsstimulerende. Men med eksterne og interne midler, så har vi faktisk fått 500 000 kroner der som vi har brukt til lavvoer, kanoer, altså hver enkelt, det kan være et problem, en begrensende faktor for hver enkelt skole at de ikke har utstyr. Men her har vi da kjøpt inn, stort sett beregnet som klassesett, på en bortimot 100 ulike utstyrssortimenter. Kanoer, lavvoer, barnepulker, skøyter, ski, ryggsekker, masse saker og ting. Vi har linket det til en oppføringsbedrift i kommunen. Det er gratis for skolen å benytte det. Vi registrerer, og som igjen vi som på kultur, vi registrerer at det her med is, det har vært en glemt kultur. Vi samlet gjengen, holdt opp i nettverket. Hva skal telle for å få det her til? Vi laget den her, Istid, Salten Friluftsråd, Nordland Fylkeskommune.
Skøyteforbundet har kjøpt turnereksemplarer på full fart. Altså, hvordan lager løkke? Det blir en anlegg, så er det masse aktivitetseksempler. Og de to siste årene så har de selv 1000 par skøyter, ikke husker jeg. Skolen, og vi legger også de her nærmiljøanleggene, løkken opp imot skolen, altså hele tiden vi er bevisst på det. Snøskulpturer, så får vi se et bilde etterpå fra Bjørn Are. Vi har kurs, samtidig så kjører vi kurs, altså opp imot lærere, både på det her med aktiviteter på is. Vi har hatt 100 lærere nå de to siste årene på, også snøforming kan vi kanskje kalle det mer for. Og vi har et tiltak i forhold til mot idrettslag og interkommunalt basecamp. Snowboard som helgerus, det var en kjempesak egentlig, det var et par hundre stykker, eller oppe i Alpinbakken, vi åpnet den 5 lørdagskvelder med full musikk. Så der samarbeider vi også med idrettslagene. Basecamp Salten interkommunalt, det var 6 kommuner som arrangerte frilufts. Og der la vi det opp på rundgang, vi skal ha til neste år, fjor hadde Sørfold, året før hadde Beia. Og dermed så sliter vi oss ikke ut på en masse arrangementer. Fordele oppgaver. Vi har utstrakt samarbeid i forhold til skolen. Allsidige barneidrettsskole, vi har definert at alle barnegrupper får bruke, altså 1.-4. klassen, får bruke skolens utstyr og lokaler gratis. Vi har for så vidt sagt litt om foreldrenes ansvar, skolens ansvar, kultur, vi kan ha biblioteket, vi kjøper inn utstyr hvis det er, altså treningslitteratur også. Og vi hjelper til barnas idrettsdag og åpen hall og sånt har vi også. Jeg kunne nevnt en, jeg vet ikke tida går, men jeg kunne nevnt en masse i forhold til helse og sosial. Vi har gode prosjekter i forhold til unge sosialklienter. Vi bruker fjellklimen, vi bruker det samme her. Vi bruker utstyrsentralen. Ta litt om, ja, 3 minutter. Nærmiljøanlegget, vi var kanskje den første kommunen, eller Nordland, var vel drev sivil ulydighet. Før så var det kun de her 70-meterspakkene i hopp, altså fotballbaner med nasjonale størrelser, som fikk midler. Så ble det gitt nærmiljøanleggmidler, men Kulturdepartementet sa at det gjaldt ikke for skole, fordi at det var undervisningsdepartementet sitt ansvar. Der fikk vi litt sivil ulydighet fra vårt fylke. Vi samlet alle lærerne, personale, vaskere, kontor oppe på Saltfjellet, hadde kurs der oppe. Rektoren drev med gjørmebryting og de diskuterte hva skal vi gjøre med uteområdet. Fikk noen midler, det begynte å bli veldig bra på den ene skolen der. Så spredde seg hjernen og fortalte litt til de øvrige rektorene, det er litt som en skunnelse her. Og plutselig så ble det et voldsomt regn. Det er også om at vi må gjøre noe med, vi skal gjøre noe med utområdet, alle sammen. Så fikk vi et kart for å sette seg på ordførerens vann. Vi må ha noe mer midler her. Fikk 400.000 de første årene, nå er det redusert til 300.000. Og vi har da de siste 10 årene bygd den, på de 9 skolene som vi har i kommunen, ca. 70-80 anleggselementer altså, til sammen på de skolene. Vi har også velforening og idrettslag som har skyldene. Det er litt artig det med, vi setter også krav til foreldreengasjementet der, at de skal bidra med dugnad og sånt. Men for hver kommunal krone vi bidrar med, så kan du gange det med 4 i verdier der vi får igjen. Når det er velforeninger eller idrettslag gjør det, så ganger vi nesten med 10. Gir vi 100.000, så får vi et anlegg til 1 million. Eller vi kan gi, som regel så snakker vi om 10.000 anlegg til 100.000. Skal vi se, ja. Er tiden mye ute? Ja, det er mye ute. Ja. Her er bare litt det samme. Det er Erikstad skole også. Den er faktisk 10 år gammel nå, så det ble rehabilitert fullstendig skole til neste år, i fjor. Men vi er helt bevisst på det at det er ikke bare ventilasjonsanlegget og vestveggen som skal rehabiliteres. Vi skal også ta uteområdet. Det er en del av pedagogikken, og den ser rimelig tungt både hos politikere og kommunaladministrasjonen. Så når den kostet 31 millioner, så ble det satt av 600.000 til, altså ren aktivitetsområde, nærmiljøanlegg. Tar ikke med parkeringsplasser og fortau og planer og sånt. Så her er da, og jeg skal vise egentlig det neste, for vi har, det,
Her er Vestmyra ungdomsskole. Der er planlagt en rehabilitering til 41 millioner. Vi har fått et vedtak om at 1 million til skal brukes til uteområdet. Altså liksom 41 eller 2 millioner, det er bare druknet i den store sammenhengen. Så der er også tenkt, og vi tenker litt i bolka her. Altså uteklasserom. Temabasert. Temabasert, ja. Innenfor turnområdet, hvor blir det kanoner? Turnområdet, der har vi tenkt, det ligger liksom der oppe. Da tenker vi på trampoliner, tau, skranke, svingstenger, altså alt som har med tur. Og så har vi spillområder, der kan være bordtennis, paradis, og det blir liksom i det ene området her, man skal få hit. Ballområdet der, klatreområdet her, med masse ulike til klatring. Her er skate rollerblades, med is om vinteren, kanskje vi får tak der over også. Vannaktivitet der, det går i elv, sandvolleyball der. Så det blir sånn temabaserte områder før uteområdet. Ja. Så investering i uteanlegget, det blir en del av investeringen i skoleanlegget da. Vi ser jo at det er mange anlegg som fungerer godt, det er også andre anlegg som fungerer mindre. Der tror jeg ikke det er gjort noe god forskning. Men Høgskolen i Bodø nå skal da forske litt på det her med hos oss til neste år. Og i tillegg så har vi Nordlandsforskning vi ser jo at vi har masse tiltak vi får til, så har det videre effekter igjen. Så den er egentlig snakk om en liten måned, så er den ferdig lenge forskningen her. Yes. Takk. Ja, da kommer jeg med fasiten her. Jeg heter Bjørn-Are Medvik, og jeg er lærer på Vestmyra ungdomsskole. Vi er i skole med 300 elever, pluss. Vi mottar også elever fra det som før var en gutteskole, senere spesialskole, og nå heter Bo- og ungdomshjem. Vi har 34 stillinger, og vi rekrutterer elever fra 4 skoler. Det gjør jo at vi må bruke ganske mye tid på å sy sammen det gode miljøet til hver klasse. Så kom litt tilbake til det. Her er et bilde fra lærere i aktivitet på snøforming. Snøskulpturer, isskøyter, som var arrangert for andre gang denne gang. I Fauske kommune så hadde det vært tenkt sånn at skolen skal legges i de mangfoldige omgivelsene vi har. Og den eneste sentrumsskolen som er igjen, og vi flytter til neste år. Og med sentrumsskolen så mener jeg at hun ligger i trafikert område. Vi prøver å legge dem ut av de trafikerte områdene. Vi endrer navn på dem og kaller dem for oppvekstsenter i stedet for skole. De tar vare på naturmiljøet rundt dem. Og Lars har vært inne på det her med nærmiljøanleggene. Så er det den her, som er så vanskelig i ungdomsskolen. Hvordan skal vi få det der til? Nå er det Jakob Vik. Han snakket om bunkerfondmodellen. Andre har snakket om andre ting som fungert. Vi har en tredje eller fjerde versjon, som vi kaller for stedsbasert læring. Kursdag har vi... Altså et prosjekt over 3 år, det setter seg ikke i bygdinga. Det er alt for lite. Så vi har funnet ut at hvis vi skal få det her prosjektet, var det så ferdig i 2003. Skal vi få det her til å gå, så må vi ha kurs hvert år. Så vi har kurs for lærere hvert eneste år i august når skolen starter. Kroppsøvinger ser vi for seg. På andre hvert i læreplan står det noe om bekledning. Det har vi tatt konsekvenser og har parallellagt kroppsøvinger, sånn at en klasse og en gymsal så må en klasse ut. Enda så lenge så er klassen.
Det betyr at de er ute hele året, uansett vær. Her kommer det et sted som heter læringa inn. Vi har funnet 50 læringssteder, kontakter bedrifter, ut og lære matematikk på de bedriftene som har matematikk som fagområder, og så videre. Kurset for lærere er da i å få dem til å finne ungdommen og barnet i seg. Vi ga dem utstyr, de skulle bygge en leir, de skulle ha en totempæl, en dekorasjon i nærheten av leiren. De skulle lage et fysikkforsøk, oksygenfri forbrenning for å lage kolstifter. De fikk premie etter hvordan de har bygd leiren og sånne ting. Og så hadde vi hinderløype som de skulle gjennom. Den hinderløypa, det er de elevene som har vært med i ut av din ung som har laget. Her ser dere to tømmer til den ene gruppa. De hadde skogstråd. Læreren er like sent som de andre har kommet på plass. Her har vi en sånn tøybru som kom til med et matematikkforsøk. Jeg har ikke tid til å fortelle så mye om det, men det er en tilfeldighet. Og egentlig et eksempel på samarbeid mellom to grupper. Her er den hengende som stokk, og han Lars har jo snakket om nærmiljøanlegg. De koster penger. Dette er fin i garasjer og hos vaktmester. Og området har vi fått tillatelse hos kommunen til å bruke. Og elevene er kjempeglade i det her, og stolt. Det er de selv som har laget. Må hjelpe til med noen knuter og sånne ting. Drapahuk, sånn pinnebrød, pølse, så ser du at det er aluminiumsfolien, det er da sambruk av bålet, der lages da den oksygenfrie forbrenningen. Og her er da en av oppgavene var at vi skulle levere tegning, tegnet med de kolskriftene. Så har vi fått masse kart, og kart er viktig, det er kjempeviktig. Han bare snakket litt om dette kartet. Det har vi jo fått inn overalt da, som tematenking. Dette kartet er da for lærere. Her har vi, i sentrum så ser dere at det står tall. De tallene refererer seg til en plass i lokalnettet, der vi har laget undervisningsopplegg. Knyttet til et sted. De ligger innenfor en avstand på 2 kilometer, altså gangavstand. Mens de som har bokstav ligger da utenfor gangavstand, som vi kaller for zone 2. Og så har vi ekskursjonsområdene som ligger i zone 3, de er ikke med på dette kartet. De er der for å få opp den fysiske aktiviteten, for å få lærere ut mer enn i kroppsøvinger. Så fant vi det nødvendige undervisningsopplegg som er lagt ut, der elevene går til undervisningsstedet, blir undervist, gjerne for eksempel i historie, gjerne en pensjonist som kan fortelle noe om andre verdenskrig. Vi har nærmiljøkart til alle skolen, 1-5000, brukes for orientering og planlegging. Det er elva som slynger seg oppi der. Det er der elevene har fått lov å lage hinderløype. Vi har også skolegårdskart. Det er jo den første introduksjonen vi har til orientering. Så har vi anleggene. Vi har en sånn skaterampe, vi har en syklebane. Den plasttallen som står i bakgrunnen, skal, den brann ned for noen år siden, men vantene står igjen, så det er en ypperlig isbane nå. Ikke akkurat nå, men i vinter. Og så har vi ballbinge, og vi har joggeløype. Og jeg kan ikke si alle skolen har tilsvarende en mengde. 5-6 anlegg. Ja, 8-10. 8-10. Inklusiv lys. Ja. Også dette at det er elevene som gjør det.
de tre årene de elevene går der, så får det stå i fred. Så må vi finne på noe nytt. Hver elevgenerasjon må få lov å lage noe. For det er de som verner om dette. Det er internjustisen. Det er ikke hærverk på de områdene som elevene får være med å lage. Her har vi da det som var tak over før, som nå er skøytebane om vinteren og muligens rollerblades på sommeren. Vi har ikke fått noe dekke som er egnet ennå. Lars var inne på den utstyrssentralen. Der har de skøyte og så videre, så det gjør jo det veldig lett for oss. Vi kan ha skøyte. Før så måtte vi gi beskjed en måned i forveien så folk kunne få lånt tilsvarende sin avtale. Og sportsbutikkene, de takket oss jo for det her. De har selgt noe vanvittig med skøyteutstyr. Snøforming. Når læreren har vært på kurs, så må de ut og prøve på elever. Dere ser i venstre hjørne, så ser dere elementer. Det er bygningsplater som vi holder ihop med stroppet. Så fyller vi dem med snø, og her er det fullt mulig å lage masse flotte matematikkoppgaver. Areal, volum, og så videre. Det er et resultat. Det er kreativitet. Noen ganger legger vi inn lokale kunstnere til å hjelpe oss. Andre ganger er det fri utfordring. Vi har masse samarbeidspartnere. En av de er Statskog. Og de 13 skolene som var med der ute av prosjektet, de fikk hver sin gapahuk. Vi gir forutsetning at elevene setter inn. Vi har også, jeg vet ikke om vi skal kalle det for gode gamle indianer, cowboy-syndromet. Men dette er en av de tingene som elevene vil. Når det blir litt kaldt ute, vi er ute hele året, så vil de ha en plass å gå inn på varmse. Det blir ikke noe varmere der inne, men dem synes det. Vi har samarbeid med idrettslaget, som gir oss, i fjor ga de oss 100 kart og kontrollkort. Og vi satt da 3 dager til orientering i den løypa vi har satt opp. Og som takk for det så fikk vi 15 kompass hos idrettslaget. Og det er kjempemye penger i skolen. Stedsbasert læring, det betyr at vi får flytte oss ut av skolebygget. Vi får flytte oss ut av skolebygget, og det skal være et opplegg. Her for eksempel så er det dramatisering. Jeg holder på å forberede dramatisering av Bokene Bruse. Ikke så veldig langt å gå, men alle går. Her er det en bedrift der man kan se produktene fra råvarer til ferdig produkt. Og det her er ekspandert noe voldsomt, så de har nå ansatt en person som prater til skolen om det her med å skape drift. Og ja, der er vi på yrkesorientering. Her er det elever i forberedelse på et prosjekt. Så er det det her med mestring. Og det første vi legger merke til når vi er ute, det er jo det at om vi spiller fotball eller volleyball, så er alle det. Men de er ikke mer gymsak. Og det er fordi at de plassene vi spiller på, de jevner ut alle forskjeller. Her er vi på en geologitur i Gråpte. Her har dere det nærmeste området rundt skolen. Vestmyra heter vi. Her er det myr. Men her deltar alle når vi har gym. Det synes de er artig. Og da spiller de. Eller volleyball. Eller rød. Her er vi da på ekskursjon, og jeg vil jo påstå at dette gjør den veldig mye bedre i norsk. De har noe å skrive om. Det der å krysse den der brua, det er blitt en sånn gimmick. De fleste skal over det. Noen bruker flere dager på å mot seg opp. Vi har hatt mange tusen kryssinger der. Det skaper fantasi og refleksjon. Fadderordningen, det er at elevene i 9. klasse lærer opp 8. klasse elevene i å bruke nærområdet. Jeg tar det fort.
Og her har vi da det som jeg påstår. Vi skrev, vi hadde noen felles, vi fire parallellklasser. Og alle fire klassene skulle skrive et dikt. Og så sammenlignet vi da litt på hva de skrev. Temaet var frihet. I den klassen som er mest ute, så var 50% av diktene handlet om natur. I de andre så var det om krig. Jeg vil jo si at denne avslutningen, den er litt kreativ. Jeg teller litt enklere, men basert på erfaring. Og så er det der at jeg som skolemenneske er avhengig av sånne som har Lars. Jeg kan få gjort mye enkle ting i skolen, men jeg er avhengig av et kontaktnett, og uten idrettskonsulenten og folk i parskvesenet, så jeg kan få en materialbit og sånne ting, så kommer jeg ikke langt. Nettverk med andre skoler, sånn at vi får drøftet ting og sparsket hverandre i baken, for vi er ikke like denne elevene. Får vi 14 dager på, så gjør vi den 13. dagen. Vi trenger nettverk. Jeg er mest opptatt av de kortsiktige, billige tiltakene. Og så overlater jeg til Lars å ta de langsiktige, kostnadskrevende tiltakene. Som for eksempel å få tak på skøytebanen til 1,5 millioner. Så er det da Nordland fylke som vi representerer. De har jo da det her en time per dag, så vi får rundt og preke alle andre plassene. Der har vi som mål at minst en skole i hver kommune skal være med i 2004. Og at i løpet av 3 år skal 75% av skolene i fylket være med. Og så skal det ansettes en prosjektleder nå på 3-årsbasis for å få det her til. Og der har jeg lyst til å si at det er ene timen per dag. 70% av elever er aktive, ikke sånn. Det er de 30% vi skal få tak i. Og da holder det med en sånn her tur til et annet læringssted å gå. Så kan man heller inngå kontrakter på at de øker på fritiden. De bruker mer tid. Men vi må ikke gå opp for høyt. Takk. Ja, men jeg tror at det handler om prioritering. Altså, vi er vel en av de kommunene som er nærmest tatt under administrasjon, for å si det sånn. Men, og det er jo en av de tingene som jeg synes er skikkelig ille, det er det at før var jeg lærer. Nå får jeg springe rundt og rope i avisen, hei, her er jeg. Og så kommer de og tar bilder av meg, og så synes folk at det kanskje er en dyktig lærer, og så får jeg midler. Prosjekter. Du må ut og være med i prosjekter og få pengene. De her pengene er ikke i kommunen. De er i bonusskole, de er i alskens mulig andre plasser. Det er det som er litt ille, men vi er dessverre kommet dit at vi må ut og hente penger selv.